Kristendommen og islam stammer begge fra jødedommen. Disse tre religionene har i utgangspunktet samme Gud, men de er allikevel litt uenige om hvem Gud er. I jødedommen er det én Gud. En av jødedommens trosetninger sier: «Hør, Israel, Herren er vår Gud, Herren er én.» I jødedommen er Gud én, og Gud er udelelig. De tror heller ikke at det er en kamp på jorden mellom gode og onde krefter, for eksempel Gud og djevelen, men at alt kommer fra Gud uansett om det er godt eller vondt. Jødedommen tror at himmel, jord og menneske blir skapt av Gud. De ser på det som usannsynlig at universet, naturen og mennesket kan ha oppstått ved en tilfeldighet. Det må være et guddommelig design. I jødedommen tror de at menneskene er skapt i Guds bilde. Og fordi de er skapt i Guds bilde, har menneskene arvet rettferdighet og toleranse fra Gud. Uansett hvor forskjellige vi er på utsiden eller på innsiden, så er vi alle skapt i Guds bilde og har samme Gud. Gud gir mennesker og naturen lover. Naturlovene er skapt av Gud, og til menneskene ga Gud sin lov som de kaller for Toraen. Toraen er loven som Gud ga til Moses. De mest kjente lovene eller budene i jødedommen er de 10 bud som ble gitt til Moses. I jødedommen tror man også at Gud kan gripe inn for å straffe de som gjør dårlige handlinger, eller belønne de som gjør gode handlinger. I jødedommen er Gud både konge og alle menneskers far. Som far er han en gud som man kan gå til for trøst, styrke og veiledning. Forholdet mellom jøder og Gud kan være veldig personlig. Dette er en viktig beskjed fra lektor Amundsen. Hvis du likte denne videoen, så se en til da. Husk også å subscribe til kanalen sånn at du får beskjed om når neste video kommer ut. Fortsett å studere! Fortsett å dyrke kunnskap.